Oh, well, you go ahead. Du drar med i galgen? Nei, takk. Nei, takk. Vil du ikke ha galgen? Jeg vil ikke ha galgen. Ok, mye trenger det. Bakomfilm. Hvor mange møter har du egentlig? Ja? Skal det lyse et lys? Nei. Hvor mange møter har du på? Jeg håper jeg så det. Time! On a lonely highway, the hotel.
Thank you.
skal fortsette med en annen vakker låt. Thank you.
vi sier takk for det. Takk for det. Thank you.
Det mye hyggelig mennesker her, hyggelig av mennesker også. Så vi ønsker å ta en gammel slegen for de av dere som debuterte seksuelt på 60-tallet. På Baransen her alle. Thank you.
sommer. Få ut all aggresjonen. Yeah.
skal du ha. Spesielt takk til akkurat deg, ja. Thank you.
I'm not afraid to.
Men var det Christian Plato der? Vi tar en låt til, vi, som noen bør kjenne igjen. Remedy for me, for all of the things I need.
Yes! Hvordan det? Takk. Vi skal ta en kjemperolig låt. En av mine aller største favoritter. Mest fordi jeg klarer å smelte ordentlig hjertet.
en kjempelåt, det syns jeg om. Nå skal vi ta en litt opp igjen. For det har dere fortjent at vi gjør. Kjøttkaker, at han hadde fisk. Har du hørt om en mann som var så lei av fisk, at han hadde kjøttkaker i akvariet? Face, it's better.
Egyptian.
Thank you.
Don't want
Don't sense. We'll be right back.
Martin. Small 4,956 Jürgen Schlesisch Geirer